Ja, det er eh, altså tiende adventsdag, og jeg leser ifra boka Ni livsenergier. Eh, I dagens kalender så sier vi noen ting om at, nå justerer jeg meg litt her da, Så hvordan vi endrer energien i kroppen med kroppsholdningene vår. Så disse ni livsenergiene, de gjør noen ting med oss hvis vi løfter opp. Å smile blir det en type kvalitetsfølelse på energien. Altså, du kan føle inspirasjon, og du kan føle eh, kroppen din, følelsene dine Du kan eh, føle at du eh, er i fremgang, f.eks., så det har forskjellige holdninger i kroppen. Der lærer jeg de som går på kurs, hos meg, masse om. Jeg skal lese fra boka her. Vi har jo en veldig kjent jeg refererer til han, vi har en veldig veldig kjent ø, psykolog som heter Jordan Peterson. Så han ø, sier noen ting om det her. Det her. er helt opplagt at vi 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 endrer oss ut ifra inntrykkene vi får, hvordan vi spiser og om vi sover godt og En forsterket opplevelse av vår dette kan sette i i gang en ny retning i livet. Jordan Petterson, en kanadisk forsker, klinisk psykolog og professor i psykologi ved Universitetet i Toronto, forteller med klare bevis fra forskere som har undersøkt tematikken i mer enn 60 år, tenk på det, at det eneste som kan endre en som er avhengig av alkohol eller lignende, er en spirituell transformasjon. Han understreker at dette er komplisert og vanskelig å forstå, men, det som, men den som opplever det, kan selv forstå endringen gjennom sin egen opplevelse, altså sin egen endring i kroppen. Og da er det sånn Når det skurrer i livet, som det ofte gjør, er din kroppsholdning og din stemme ofte forbundet med ærligheten overfor deg sjøl. Da kan den være i balanse eller ubalanse. Energien i øynene, ansiktet og kroppen forteller at du ikke er harmonisk og i balanse. Det er det de gjør, de som sitter og snakker med noen. Det er det jeg gjør når jeg sitter og snakker med noen coacher, veileder Hva jeg gjør for noen ting, er jo at jeg kobler meg på den andre, sånn at når jeg hører de snakker, så kan jeg nærmest se og oppleve om det er sant eller ikke, i forhold til holdninger og stemme. Så den sunneste måten å finne balanse er et direkte møte med deg selv. Og så et direkte møte med deg sjøl betyr at du endrer på holdninga di inni deg, slik at du får en kontrast som gjør at du går inn og kjenner etter hvordan du har det. Det var dagens adventskalender. Ha en super dag, da.